Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Wenn das wenigstens die einzige Geschichte dieser Art wäre. Ich hasse das. Immer muss ich die Gräber ausheben. Wenn ich eine Reichsmark für jedes Loch bekäme, das ich gegraben habe, könnte ich mir wenigstens bessere Socken leisten. Ser ikke bra ut. Verdammte Motor! Verdammte Karre! Ständig läuft Öl aus. Mann!
miteinander zur Besonderheit. Bis jetzt noch nicht. Eine Einheit zu bilden. Du musst das auch gesehen haben. Dann lieber nachsehen. Större än jag trodde. Thank you.
må være her i nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Du kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal det i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! De er her. Skynd deg! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over bro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! Tid å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det er kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?